Goldmark Estate. Nå har jeg beveget meg over til Escape Beach Club i Al-Sinchak. Det er vel en av de mest populære beachklubbene her i Kyrenia. Det er også et populært stoppested for badebåtene som går ut fra gamle Kyrenia havn. Der kan du delta på vannsport og snorkle og bare kose deg i vannet. Beachklubben har bra tilbud med senger, områder med gress og også servering for de som ønsker det i løpet av dagen. Siden av hovedveien for Escape Beach. Her ligger Al-Sinchak Millie Park, som er en nyåpnet nasjonalpark for kommunen her Al-Sinchak, utenfor Kyrenia. Det er laget to runder i skogen her, som er på til sammen 2 kilometer. En løype for sykkel og en for gange og løping. De er flittig benyttet, både for trim, men også bare for å være i naturen. Dette er en park hvor de skal jobbe for å bevare det lokale mangfoldet her i Al-Sinchak.